I dag har vi lagt fram et dokument til sentralstyret som vil redusere deltidsbruken og gi mange flere muligheter til å jobbe heltid. Vi foreslår 5 konkrete lovforslag, blant annet endringer i arbeidsmiljøloven, sånn at flere får lov å jobbe i de stillingsbrøkene de ønsker seg. Og så utfordrer vi parta, for vi mener at parta og arbeidslivet er viktige for at flere får lov å jobbe i heltidsstillinger. LO er veldig fornøyd med det forslaget som ligger på bordet i forhold til retten til heltid. Vi syns at det er et helhetlig forslag, og vi skal gjerne være med og diskutere når vi begynner å konkretisere hvordan bestemmelsene i arbeidsmiljøloven skal innrettes. Og til slutt så utfordrer vi kommunepolitikere våre. De er arbeidsgivere i mange kommuner der det er mange som ønsker seg større stillingsbrøker, så her må vi bare ut og gjøre en jobb sammen. Jeg ser fram til den debatten som kommer. Det er veldig godt å ha et sånt grundig grunnlagsdokument før man går i gang med en debatt på et landsmøte.